dag så er det Cortina Tobla, 30 km skøyting som skal undergjøres, og jeg støtteapparat. Jeg har tatt meg jobben og lange underveis, opp i pass her oppe. Og da har jeg forberedt litt rann en espresso som da overført på Crema Corpo, altså body lotion flaska her, så er det sterk espresso med sukker. Den kommer til å gjøre susen når gutta kommer på serien over her. Det italiensk style. Blir ordentlig putt i toppen. Så det blir knall. Åse! Kommer opp til pass her nå. Så da hang jeg av på liten. Det er så jævlig fine luer disse italienerne. Hei, grappa! Velkommen! But now the feeling's growing. So baby, what we've got has lately not been enough, not been enough. I wish you could be with me in these last days when I am still hopelessly poor. Ja, da vi altså helt oppe i elitefeltet her. Følger eliten helt opp fra nå. Ja, det er bare et par stykker som ligger foran meg nå. Jeg har ikke helt styringa. Ja, oksen fra Holmenkollen, Stabell, han går. Dette er jo formidabelt. Det er bare å stå på og henge på her. Kanon! Stay in touch, try not.